med 3 språk, fransk, nederlandsk og tysk, men vi får vel kanskje vente at det på engelsk kong Philippe skal tale i kveld. Det 20 år siden Belgia var på statsbesøk til Norge, og da var det jo foreldrene til nåværende konge som var her. Det både nært slektskap og vennskap og kollegaskap mellom disse kongelige. Og de var også i 18-årsdagen til prinsesse Ingrid Alexandra. Men nå det statsbesøk. Dørene åpner for en kongelig prosesjon, og hoffsjef Olav Heian Engdahl fører da den kongelige prosesjonen inn. Det dronning Sonja som har hovedgjesten, kong Philippe, med inn. Så kommer kong Harald i lag med dronning Mathilde etter det. Dronning Sonja med sitt perlediadem i kveld, som hun ofte har på statsbesøk. Så jeg legger merke til at det ikke gammel jegermarsj her, men det kan hende det den som tar over når de kommer inn i spisesalen. Og kronprins Håkon som går alene bakerst. Vanligvis har han kronprinsessa ved sin side, og også tante Astrid, som prinsesse Astrid for han. Og der vi inne i store spisesal, og gammel jegermarsj tar imot den kongelige prosesjonen. Da skal gjestene sette seg ned og få litt i glaset. Det vel det første som står på programmet, Kristi Marie. Ja, nå hilser de på sine bordfeller her, og så skal det skjenkes i glaset før kong Harald den første som skal tale. Dette skjer jo etter helt vanlig mønster. De får ikke servert første rett før kongen har talt, og det sunget den belgiske nasjonalsongen, og før den gjestende kongen har holdt sin tale, og den norske nasjonalsongen spilt. Men vi ser folk sitter smilende ved bordet. Åsne Seierstad ser vi her, blant andre, og det klart for gallamiddag. Det et 3 dagers besøk det belgiske kongeparet på her i landet. De kom ved lunsjtider i dag. Har et program i Oslo i morgen, der de mellom annet skal på Operaen og Nasjonalmuseet og på Nobels fredssenter. Før de torsdag avrunder besøket i Stavanger. Og da skal det naturlig nok på Oljemuseet og en tur også i gamlebyen i Stavanger. Før det setter kursen for Sola lufthavn
tilbake til Belgia. Og det kronprins Haakon som kommer til å følge det belgiske kongeparet både ut i Oslo i morgen og til Stavanger torsdag. Kongeparet de med på det som inne på slottet, og så de med på regjeringslunsjen på Akershus slott i morgen. Og nå etter hvert når talen holdt, så blir det servert en 4-retters meny helt etter det som tradisjon på slottet. Og etter hvert så kan vi jo fortelle hva de skal få å ete. Det kan jo være at du skal ta menyen nå, hvis du vet det, Kristine Marie. Ja, nå har de sett seg, så nå kan vi som ikke skal få smake få vite det først. De får 4 retter altså. Først det hvit og grønn asparges med trøffel og en ost som heter gullsporen. Andre rett fjellørret som lettrøkt med sikrogn og potetlompe. Og så det lam til hovedrett med gresskar med morkel og løk, krem og rosmarinsky. Og så det solberg og rullekake med kakaois til dessert. Så der skulle vi vært, Ingvald. Absolutt. Så det neste som altså skal skje, eller rettere sagt det første som skal skje etter at glaset fylte, det at den norske kongen, kong Harald, skal holde sin tale. Og vi må jo si han ser opplagt ut her. Han sitter og konverserer dronning Mathilde av Belgia. Med belgisk ordensbånd over sin galla-uniform, og klar til det som en viktig del av dette statsbesøket, nemlig velkomsttalen fra statsministeren. Og da vil han selvsagt knytte noen fine bånd imellom Norge og Belgia, og selvsagt legge vekt på det. Og det jo det som poenget med statsbesøk, det å få, understreke gode relasjoner mellom landene, samle både politikere, ledere i næringsliv, kulturliv, samfunnsliv, og få til dialog om ting en kan samarbeide om videre. Og vi forstår jo det at det klima, energi, havvind står på dagsorden. Det også forsvarsspørsmål og samarbeid rundt det. Så statsbesøk viktig. Kongeparet jo erfarne, virkelig veteraner når det kommer til statsbesøk. I tillegg til å ha vært vertskap for 57 statsbesøk, så har de selv reist ut på 50. Så kongeparet har vært på 100, eller dette her statsbesøk nummer 107 for kong Harald og dronning Sonja. Og det skjer jo i en veldig krevende tid for det norske kongehuset. Og det i dag å kunne vise disse bildene, at det det som blir sendt ut, nok viktig. At her en på jobb for Norge, og det går stort sett etter planen, bortsett fra at kronprinsessa for dårlig til å være med. Så dette viktig for det norske kongehus å vise. Vi får også høre den belgiske og norske nasjonalsangen i løpet av det neste kvarter 20 minutter. Men nå det altså kongens tale som det første som skal skje, og da snakker vi om den norske kongen. Den belgiske kongen Philippe overtok, som du sa, Kristine Marie, i 2013 etter faren Albert. Og han født i 1960. Utdannet kampflyger, men har også studert statsvitenskap i Oxford og i Stanford, så vidt som jeg forstår. Og så jeg korrigert på en ting, og det viktig å ta med når en får korreksjoner på direkten. En kjenner påpeker at det ingen tradisjon for abdikasjon i Belgia, men like fullt var det som skjedde i 2013, da kong Albert overlot trona. Her ser vi Alexander Kristoff, tidligere proffsyklist, i samtale med en av de tilsette på slottet, Mette Tverberg, som jobber med når en skal utnevne folk til ordener og sånne ting. Og så jeg også korrigert på en ting til, at det var kongeparet som var i Belgia for 20 år siden, det var ikke det belgiske kongeparet som var i Norge. Så nå har jeg rettet opp alle feilene så langt.
Ja, men det var jo litt rart at det var du som sa det skulle heller være meg, men nå er det gongongen som slår. Den bjølla er for å vise at nå skal kongen gjøre seg klar til å holde sin velkomsttale til det belgiske kongeparet og til Belgia. Og kongen er jo en erfaren taler. Det er alltid knyttet spenning og forventning til hva han vil si. Og nå er kong Harald klar. Your Majesties, welcome, bienvenue, velkommen. Dear guests, the Queen and I have been looking forward to this state visit from Belgium for some time now, as it has been more than 20 years since last time our two countries met in this way. In 2003, we were invited to Belgium by Their Majesties King Albert II and Queen Paola, and it is truly an honor to be able to return the invitation, this time with the new royal couple. On a personal level, it is also a great pleasure to host family, as we do not get to meet as often as we would like. Dear Philippe and Mathilde, my family and I are delighted to have this opportunity to celebrate the enduring friendship between our two families and countries. I know that our dear Crown Princess would have wanted to be with us tonight. Unfortunately, she is unable to attend due to her health situation. The bonds between Belgium and Norway are long-standing and warm. Though separated by the North Sea, we are united by shared values and common aspirations. Belgium, in the heart of Europe, has played an important part in Norwegian history. Antwerp, in particular, has been a key gateway for Norwegian trade to the rest of Europe. Back then, you had to, Many a Norwegian sailor, perhaps in need of some moral guidance, has visited the Norwegian Seamen's Church in Antwerp. Established in 1865, it was in fact the very first of its kind. The sea unites us in many ways. Belgian and Norwegian explorers sailed on expeditions together during the era of Arctic and Arctic exploration. Back then, you had to be prepared to add months to your journey. Let us hope that you don't experience unforeseen delays on your way back to Belgium this time. As Roald Amundsen and Adrian de Gerlach did aboard Belgica on their journey from the South Pole. Their expedition spent the winter in the Antarctic, frozen in the ice, and the journey home lasted an extra 13 months. Today, Norwegians' shared adventures with Belgians tend to be slightly less demanding. Many Norwegians find work in Brussels or simply enjoy very good food and beer during memorable holidays. Or we take pleasure in exploring Belgian culture through art and literature and the uniquely Belgian talent of combining the two in comics and graphic novels. Lucky Luke, the Smurfs, and of course Tintin continue to captivate readers across generations.
Tintin has sailed the 7 seas, but we can assure your majesties that Norwegian waters generally offer fewer pirates and less drama than our forever young Belgian friend has to contend with. Your Majesty, dear guests, Belgium and Norway are long-standing allies, and we are founding members of both the UN and NATO. We cooperate in the European single market, and we are maritime neighbors. Belgium and Norway have stood by each other in difficult times. This visit is testimony to our enduring shared values in a challenging world. We are small countries, committed to multilateralism and international law. We remain dedicated to transition to clean energy and energy security in Europe, and we both make important contributions to enhancing the safety and security of our part of the world. As we all know, we cannot take these principles for granted, but must continue to defend them every day. Our shared values and commitments are reflected in the program for your visit to Oslo and Stavanger. I hope the visit will serve to reaffirm the words of the Belgian Nobel Peace Prize laureate, Father Dominique Pigot, who stated in his lecture here in Oslo in 1958, "Peace is not something to lecture about, but something to put into practice." In uncertain times like these, it is a comfort to me and to all Norwegians to have close friends like the Belgians. Friends that we have built a community of values with, traded and built businesses with, friends that we know we can continue to rely on as we explore and navigate the future. Your Majesties, let me once again welcome you to Norway. The Queen and I would now like to ask you all to join us in a toast to their Majesties the King and the Queen of Belgium, to the people of Belgium, and to the close and friendly relations between our two countries. Det måske mit. Det var nasjonalsangen til Belgia som avsluttet kongens helsningstale i samband med statsbesøket. Og det neste som skjer nå at kongen av belgierne, som det heter, skal holde sin tale.
Kong Philippe er 65 år gammel, har vært konge av Belgia siden 2013. Han er tremenningen til kronprins Håkon og sønn av kong Albert, som er søskenbarnet til kong Harald, og nå skal han tale til sitt vertskap. Your Majesties, Your Royal Highness, Excellencies, ladies and gentlemen. Deres Majesteit, Kære Harald, tusen takk for dine gode ord. We are indeed most grateful for your kind invitation and happy to be with you here in this magnificent great hall. Queen Mathilde and I are delighted to make this state visit to strengthen the bonds of friendship with a country that we consider very close. In different ways, this is truly a family visit. From the outset, I like to express my immense admiration, Your Majesty, for you as a person and as a monarch. You are a true father for your people. Through your example, Norway radiates across the world. Even living far away, I feel closely attached to your family and wish you to know that we are with you in good and in challenging times. Your Majesties, ladies and gentlemen, today, at the start of our visit, I was reminded of a darker past our countries share when I laid a wreath at the National Monument for Victims of War. Both Belgium and Norway suffered terribly during the Second World War. It has strengthened our common resolve that only a solid defensive partnership can assure our security. We have both been instrumental in the success of NATO. Our military cooperation is strong and will further intensify. As the war in the southeast of our continent has been raging for over 4 years, our solidarity with Ukraine and its brave people must remain steadfast in words and in deeds. The European civilization model we believe in is at stake. In the Middle East, as in other parts of the world, violence is raging with direct impact on our countries and on world stability. Navigating in this world is a challenge for countries like Belgium and Norway, along with our close partners. In such a world, I firmly believe that foremost, Europe must remain in control of its own destiny. Over the course of our history, we have fought for our ideals and are proud of our achievements. Today, we are responsible to cherish and protect them as our most valuable common good. Your Majesties, ladies and gentlemen, as sovereign and independent nations, we are bound by a deep sense of belonging to the international community. We admire your country, Your Majesties, for the excellence of your peace diplomacy across the world, with many leading figures who remain shining examples of humanity in the past and today. I personally consider Fridtjof Nansen as one of the greatest figures in world history. Building bridges is your vocation in the world. These bridges offer the only alternative to selfish national interests and destructive competition. Norway symbolizes this through the work of the Nobel Peace Committee, honoring brave women and men in the world. But you also show
show it through substantial material solidarity. Norwegian commitment, for instance, to use its resources to save the Amazon forest or the world's oceans stand as an example for all countries. Your Majesties, ladies and gentlemen, when we think of Norway, courage and robustness come to mind, as do the explorations that discovered the ends of the world, that urge, as Ibsen wrote in Peer Gynt, to travel, but also to come back to a beloved home. Roald Amundsen still inspires our young generations. The Antarctic expedition of Adrien de Gerlache, as you rightly said, at the end of the 19th century has become legendary in Belgian history. Amundsen played an essential role in the success of the Belgica. This is a real example of partnership between Norwegians and Belgians. This is also the place to mention more recent heroes who fill the world with awe. A few weeks ago, Norway found itself at the center of world attention. 41 Olympics medals speak for themselves. I don't know how you did it. Johannes Klæbo has become a household name in Belgium and a true inspiration for all sportsmen and women. In recent times, Norway has developed its natural riches into economic power. From fish and trade, Norway has become a superpower in energy and connectivity, optimizing exploration of oil and gas. Norway has equally embraced sustainable energy generation. It is in the forefront of offshore wind energy. It invests in carbon capture and storage. These are the areas where economic cooperation between Norway and Belgium becomes tangible. We have much to offer to each other. We can use our complementarity in so many ways to strengthen our common goals. Your Majesties, ladies and gentlemen, this visit, therefore, has a telling theme: the closeness of our relations and the friendship based on a constructive vision of the future and the part we play in it. It is in this spirit that I invite you to raise your glasses to the health of their Majesties, the King and the Queen of Norway. Ja, da var det den norske nasjonalsangen som ble avspilt, og vi får ikke sende mer ifra gallamiddagen på slottet, men vi har fått med oss talene til kong Harald
og til den belgiske kongen Kristi Marie Skrede. Og det jo slik at i Belgia har de 3 språk, men jammen prøvde kongen seg på litt norsk i starten også. Ja, hun vet verdien av språk og la seg i selen og takka for kong Haralds gode ord på norsk. Og kong Philippe, som ikke Philippe som jeg har sagt tidligere, en våken seer har påpekt det, han kom på en måte inn på den vanskelige tida vårt kongehus står i, ved å si at han har stor beundring for kong Harald sin måte å være konge på. Han som en far for nasjonen, og at Belgia står med den norske kongefamilien i gode og onde dager. Og kong Harald, han var også inne på kronprinsesse Mette-Marit på sin måte. Ja, han sa at han vet at vår kjære kronprinsesse gjerne skulle vært på denne middagen i kveld, men at hun ikke der på grunn av helsa. Og når han uttrykker seg sånn, og sier vår kjære kronprinsesse, så det uttrykk for noe helt annet enn isfront, som det har vært omtalt at det mellom kongeparet og svigerdottera etter all uroen i det siste. Takk skal du ha, Kristi Marie Skrede. Middagen på slottet holder fram utover kvelden, og besøket av det belgiske kongeparet holder fram i Oslo i morgen, og torsdag går turen til Stavanger. Nå sier vi takk for oss.